Hallo Luken, og hjertelig velkommen til en ny episode med All Pokemon Games Nuzlocke på Pokemon Blue. Vi har nå kommet til Lavender Town, og det er ikke hit vi skal. Vi skal videre til Zelda City, som ligger mot vest. I forrige episode så gikk vi gjennom Rock Tunnel, men dessverre så var det en Pokemon som døde i forrige episode. Det er nemlig Pus. Så ja. Så jeg har brukt en del tid på å tjene opp mine to Pokémons her. Jeg har nemlig med oss Volta og Rocky. Men det er et problem. For Volta har lært seg... Nei, det er ikke det. Det er ikke... Skal vi se. Det er ikke Volta, men Rocky, som har lært seg Self-Destruct. Så jeg skal lære meg en ny trekk, og da må jeg fjerne Self-Destruct. For at jeg kan ikke... Jeg kan ikke offre Pokémon da. Nei, det kan jeg faktisk ikke. Så, vi skal sette kursen mot Zelda City. Ok, men først så må jeg sjekke om jeg har nok potions til denne episoden. Ja, det har jeg, og nok av pokeballer også. Så da ser vi kursen vestover. Så. Vi skal igjennom her, for vi er i en ny område, så det betyr at vi kan fange en ny Pokémon. Så, skal vi se. Her har vi en liten gesprette her, så nå får vi se hvilke Pokémon som dukker opp. Her har vi... nei, den kan jeg ikke ha. Den har jeg fanget fra før, så jeg tenker ikke å fange en ny nå. Ok, vi bare går litt videre rundt, og ser om vi kan finne noen nye Pokémon. Her har vi en Pidgey. Det er ikke det jeg vil ha. Bort på det. Ja, en Vulpix. Ja. Den kan jeg ta med. Ja. En Vulpix er en veldig bra Pokémon da. Det er kult. Sånn. Ok, da tror jeg vi prøver å fange med en Great Ball. Yes! Fanget en Vulpix, som er en veve-pokémon. Hva skal jeg kalle deg da? Skal vi se. Ja, for at den har flere haler. Da må jeg finne et eller annet. Hva er det den? Ok, jeg bare kom på en tamme navn. Det er en jeg kan få Lu. Sånn, det ble overført til PC, siden jeg har full team. Ja, det gikk veldig strålende, så da kan vi bare gå videre da. Ok, Pella, få meg ut. Sånn. Skal vi se, vi skal faktisk gjennom undergrunnstunnel under San Francisco. Sånn. Sånn, her er det også en ny område, som jeg kan fange en ny Pokémon. Så vi bare kjører på, vi. Ok, hva er det vi har her? Vi har en Bellsprout. Den har jeg allerede fra før. Kom igjen da! Gi meg noe nytt! Nope.
Nei. Jeg fant rett og slett ut at de Pokémon som er i det området, har en fagmann fra før. Så det er eksklusive Pokémon her da, men... Nei. Jeg gidder ikke. Jeg bare går videre til Zelda City. Så her derimot, her skal jeg gjøre mye rart. Vi skal først og fremst gå bak her. Og så bak den bygningen her. Da er det en veldig skjult område, skjult trapp. Her er jeg oppe på taket. I know everything about the world of Pokemon in your Game Boy. Get together with your friends and trade Pokemon. Ok, her har vi en Eevee. Så vi skal utvikle Eevee eller vente med, eller ja. Det er opp til dere om dere vil at dere skal utvikle Eevee. Så bare skriv i kommentarfeltet under da. Skal vi se, jeg kan godt bare kalle den for... Lisa. Sånn. Så Lisa ble overført til Pokémon PC. Sånn. Da er en Pokémon til overs. Alright. Det vi skal gjøre nå er å sette kursen mot... sette kursen mot kjøpesenteret her i byen. For at vi skal faktisk kjøpe et eller annet diverse utstyr og diverse ting da. For eksempel en utviklingsstein. For jeg har jo jeg skal vise deg. Jeg har Bella, som kan bare utvikle seg til en Victory Bell ved hjelp av en Leafstone. Ja. Så vet jeg det. Så jeg vil gjerne ha min Bella utviklet seg til en Victory Bell. Så den er klar. Skal vi se, er det her da? Ser du noen her, eller? Og en av bare... Vet du hva, jeg kjøper alle de der, så får jeg sjekke ut hvilken tech de er, egentlig. Ja, jeg har mye grin, jeg har mye grin. Jeg har masse penger. Jeg har veldig masse penger. Massevis av grin. Så jeg bare kjøper alt. Oi, nå kan jeg ikke bære det mine. Ok, la meg se hvilken tech jeg har kjøpt egentlig. Ja, jeg har veldig mye her. Skal vi se, TM32, det er Double Team. Den er ikke så særlig bra. TM33 er Reflect. Den er ikke så særlig bra. TM2, Razor Wind. Ja, vi kan lære den til Silje. Razor Wind er en veldig bra flyvetek. Skal vi se, vi fjerner Taco V. Sånn. Og så, hva er det neste her da? TM07, det er Horn Drill. Har jeg noen Pokémon med horn? Nei, det har jeg faktisk ikke. TM37, Egg Bomb. Er det noen som kan det? Nei. TM01, det er Mega Punch. Ja, nei, ok. TM05, det er Mega Kick. Hvem kan lære seg Mega Kick? Det er bare tappe, så vil jeg lære seg Mega Kick. Det synes han være mye kraftigere enn Mega Punch. Da fjerner vi... Nei, vi fjerner Mega Punch. Mega Kick er mye kraftigere. Sånn. Da får jeg selge de TM'sene jeg har. Skal vi se, jeg husker ikke hva det... Som jeg ikke har fått brukt for. Ja, jeg får noen penger tilbake da. Men samme det, jeg er jo rik. Se hvor mye penger jeg har da. Over 32.000 pokédollar. Sånn. Ja, ok, ok. Hva er det nederste her da? TM17. Og så tror jeg tar med TM09. Jeg tror ikke jeg har sjekket det ennå. Ok, skal vi se. La oss ta en titt. Her har vi... Nei, hva solgte jeg den da? Jeg skulle bare sjekke. Hva var det? Nei, vet du hva? Jeg bare...
jeg gidder ikke å gå igjen det bokstavlig satt. 309, det takedown. Hvem kan se det? Alle kan det! Jeg får lære vold. Vet du hva? Jeg lærer Rocky takedown. Da kan jeg fjerne self-destruct. Vær så god! Nå har det lært seg, nå har det lært deg takedown! Sånn. Ok. Skal vi se, ja, de her, revive, nøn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 
se hva vi finner der. Her er vi TV Game Shop. Her er vi forskjellige spillkonsoler her. Vi går videre oppover. Ok, her er sikkert de revolusjonssteinene selges. Skal vi se. Ja, her er vi da. Skal vi se. Leafstone. Den skal jeg faktisk kjøpe. Sånn, det er for Bella som skal utvikle seg til en Victory Bell. Skal vi se. Da må jeg finne den fram. Leafstone. Vær så god, Bella. Nei. Nei, hva er det de... Nei, det er feil, det. Sånn! Da er Bella utviklet seg til en Victory Bell! Yes, yes! Ok, før jeg stikker av gårde videre, så skal jeg gjøre noe her. Skal vi se, det er ikke... Er det heat, eller? Nei, det er drugstore, det. Skal vi se, vi skal, her, vi skal opp her oppe en sted. Ta en vendemaskin. Ta for eksempel Soda Pop. For at det er for at... For å komme for å få tilgang til San Francisco City, så må man gi en av vaktene en et eller annet dikke for å få tilgang. Men lurer man ikke å få tilgang nå, eller bare vente senere. Da er det bare å ta heisen ned, og så... Og så stikker jeg bort til et av portene til San Francisco City, den vestlige inngangen. Og så kan jeg komme tilbake hit igjen. Yes, yes. Jeg beklager at jeg var litt så i halsen, så det, ja. Holder på å miste stemmen fordi jeg prater så veldig mye. Yes, yes, skal vi se. Hei da. Wow, boy, I'm Briar Watch. Huh? I can have a drink. This drink? Gee, thanks! If you want to go to San Francisco City, you can go one through. I'll share this with the other guards. Sånn, nå har jeg faktisk tilgang til San Francisco City, men jeg skal ikke inn i den byen riktig ennå. For neste punkt på agendaen, det er at du skal utfordre Celldown City. Og der er ekspert på gestyper. Og heldigvis så har jeg en Pokémon som har en fordel her. Skal vi se. Det er nemlig Silje. Silje er både flyve og insekttype, så jeg har en fordel. Og kan Razor Wind og Confusion. Så jeg stoler på henne til å klare å komme meg gjennom det. Skal vi se. Bella, du får bare kutte i vei. Sånn. Ja, det er det. Skal vi se, jeg får bare kjempe mot en av... Ja, jeg får kjempe mange trener her, da. Hey! You are not allowed in here! Ja, så, jeg er en utfordrer. Ok, vi sender først en Bellsprout. Oi, jeg glemte å legge... Ok, nei, ikke sende med Silje. Og så bringer jeg Rap også. Ja, det er ikke noe problem det. Kjør på med Confusion. Ja, det er super effektiv, men det tar litt tid. Oi, nå bruker jeg Sleep Powder. Oi, har jeg noen som skal få meg til å stå opp igjen? Skal jeg se... Nei, jeg har ikke noe Awakening. Oi, det er ikke så særlig bra.
Ja, en burde ha kjøpt noen Awakening i tilfelle, altså. Men jeg tror det greier seg. Confusion. Sånn, nå er den ute. Ok, neste Pokémon er en Weapon Bell. Ok, da prøver vi med... Oi. Ja. Det er normal type, tek. Det visste jeg ikke. Ok, vi prøver oss med Confusion, så vi prøver å få den... Slå ned i... Oi. Dette kommer til å ta en stund, ass. Herregud, det har jeg ikke vært med. Jeg trodde Razor Wind var en Q-type tech, men det var visst ikke det. Oi, oi, oi. Det er jeg ikke forberedt på. Det er jeg ikke forberedt på. Nei, jo nei. Seriøst? Nei, da sender jeg ut Bella som min backup. Nei, kødder med meg, eller? Nei, vet du hva? Når jeg er ferdig med denne kampen, så stikker jeg til kjøpesenteret og kjøper massevis av Awakenings. Dette går meg på nervene, altså. Kom igjen! Oh my god. Tok sin tid det her. Ok, jeg er tilbake. Jeg er snart tilbake. Skal bare stikke ned til kjente for å kjøpe meg massevis av Awakening. Ok, jeg er tilbake. Men jeg må bare sette Silje på toppen der. Sånn. Nå er jeg klar for mer action. Skal vi se. Kutter litt her. Welcome to Celldon Gym. You better not underestimate girl power. Ok, hun sender ut en Whipping Bell. Så nå skal jeg ta en... Ok, vi kjører på med en Supersonic. Sånn. Ok, også Sleep Powder. Der ja! Ok, Confusion! Sånn også Renegade. Ok, han trekker seg tilbake, ja, og sender ut Gloom, ok. Supersonic, da! Det funker ikke. Sleep Powder! Funker ikke heller. Sånn. Oi, nå er jeg stille forgift, da. Ok, ok. Er det så lurt, da? Er det så lurt å sende tilbake Weapon Bell? Den blir slått uansett. Silje på level 24. Neste Pokémon er Gloom. Er det samme Gloom jeg møtte støtte på i sted? Ja, det er det visst. Boom. Ok. Nå er det bare Ivys, neste siste Ivysaur.
Okay. Oi, nå bygger Leap Seed. Okay, okay. Vi bare kjører på. Okay, Sleep Powder it is. Nei, oi, nå kommer jeg til å få veldig mye damage på grunn av Leech Seed og Poison. Ok. Det tror nok det kommer til å gå greit. Vi bare kjører på med Confusion. Go for it, Silje. Du en tøffing. Du en tøffing. Sånn, nå er vi så ute. Flott, flott. Oh, Beeden. Ok, jeg har jeg antidote? Ja, det har jeg. Har jeg bare én. Vær så god, Silje. Og så får du en superportion av meg. Sånn. Ok, nå skal jeg møte Erica. Hello, lovely weather, isn't it? You're so pleasant. Oh dear, I must have dozed off. Welcome, my name is Erica. I'm the leader of Celadon Gym. I teach the art of flower arranging. My Pokemon are off the grass type. Oh, I'm sorry, I had no idea why you wish to challenge me. Very well, but I shall not lose. Alright, let's come to Erica. Okay, Victory Bell and his special Pokemon, okay. Ok, Silje er helt underlegget, altså. Ok, vi bare kjører på Supersonic. Ok. Sånn. Og så Sleep Powder etterpå. Åh, nei, nei, jeg har ikke noe med det Push Antidote igjen. Åh, nei, åh, nei, åh, nei. Ok, da får Silje bare prøve å overleve så lenge man klarer. Vi tar Razor Wind, så vi ser hvor sterk den er egentlig. Sånn. Victor Bell, så vi denne. Nei, bomma! Bomma! Victor Bell, så vi denne. Prøv en gang til med en Razor Wind. Nei, hvordan klarer jeg å bomme på det? Ok, vi kjører på med Confusion. Den så vi denne. Ok, det er critical hit. Oi, det tar ikke så mye. Her, oi, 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 Victor Bell sover ennå. Ah, critical hit igjen. Dette klarer du, Silje. Dette klarer du. Victor Bell våkne opp. Ok. Skal vi se. Confusion. Ok. Ah, skal jeg ta selv. Victor Bell er ute. Ha, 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 ha. Silje på level 25! Ok, neste Pokémon er Entangela! Ok, Supersonic! Så, den slår seg selv. Sleep Powder! Sånn, ja! Nå går det veldig sånn her. Ok, vi prøver en gang til med Ready to Wind. Ok, tenk til å ha våknet opp. Der ja! Oi, det tar ikke så mye! Ok, Silje. Ok, tenk til å være forvirret. Nå bygger Constrict. Nei, det tar ikke så veldig mye. Ok, jeg skal gi deg en Super Potion. Sånn, nesten full helse. Ok. Da er det bare tid til å ta alt på nytt igjen og prøve med Supersonic og Sleep Powder igjen. Denne kombinasjonen. Constrict, den tar ikke så mye damage, men den... Oi, ok, da er den ikke forvirret lenger.
Sånn. Ok, vi kjører på med Confusion. Den tar ikke så mye damage. Den tar ikke så mye. Men vi bare fortsetter. Det er critical hit. Det er critical hit. Vi bare fortsetter å bruke Confusion. Det går snart tom. Men jeg har Max Aether. Det er meg. Kom igjen, Silje. Dette klarer du. Der ja. Bra jobba, Silje. Bra jobba. Siste Pokémon er en Wildplume. Ok, Supersonic. Oi, nå bruker Paddle Dance. Se. Åh, nei, den tar ikke så mye damage. Den tar ikke så mye damage. Den tar ikke så mye. Ok, Sleep Powder nå. Nå er den forvirra. Og Thrashing About. Det er etterfølgingen av Paddle Dance, sikkert det. Nå er Mindblum, nå er Mindblum sovnet. Og nå må jeg gi Silje en ny Super Potion. Der, ja. Sånn. Ok, skal vi se. Skal vi se. Confusion. Nei, det er critical hit. Ja da, veldig bra jobba. Veldig bra jobba. Confusion igjen. Ja, nå har det brukt opp, så da skal jeg gi deg Max Aether. Skal vi se. Har jeg det? Ja, jeg har to stykker. Da var jeg inn til, skal vi se, Confusion. Sånn. Wildplume sover ennå. Ok, Confusion. Og der ja, der ja. Silje klarte å vinne hele kampen for seg selv, på egen hånd. Bra jobba, Silje. Overleve seg Whirlwind. Ok, ok. Nei, nei, det går ikke. Det gjør sånn at jeg kan ikke bruke Whirlwind, for da sender Pokémon back. Eller kanskje... Nei, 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 nei. Beklager, jeg kan ikke lære deg å bruke Whirlwind. Nei, sier Whirlwind. Oh, I can see defeat. You are remarkably strong. I must confer you the rainbow badge. Så her har jeg min rainbow, fått min rainbow badge. Det er kult. Yes! Da har jeg fire batches. Nå er jeg faktisk halvveis. Four down, four to go. The rainbow badge will make Pokemon up to level 50 obey. It also allows Pokemon to use strength in and out of battle. Please also take this with you. Damage drain. Det er mega drain. Half the damage inflicts is drained to heal your Pokemon. Ok, jeg vet hvilken Pokemon jeg kan lære det teket til. Skal vi se. Skal vi se, Bella kan, men det er best at jeg lærer den til Bella. Nei, Silje kan, ja, ja. Jeg lærer den til Bella, ja, fordi den er med den er rent gress-type. Så da fjerner jeg Growth. Sånn. Ja, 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 det gikk jo veldig stående her, gutt. Ja, ja, vi har fjerde bær, så det betyr at jeg er faktisk samveis. Oi. Ok, jeg tror noen kan si det klarer. Nei, kanskje burde... Nei, jeg får bare prøve å se hvor lenge jeg klarer å overleve, egentlig. Jeg kan jo bruke Super Potion, da, for hvis man er virkelig, da. Vel, vi har sett, folkens. Det var det Zeldaen sitt gym. Så neste gang... Så jeg tenkte at vi avslutter denne episoden her for i dag, ja. Så neste gang skal vi faktisk utforske et annet del i byen. Det er nemlig et slags kasino i byen. Akkurat her. Og her tror mange av dere vet hva som skjuler seg der.
Og da kan jeg bare si tusen takk for at du så på denne episoden med All Pokemon Games Nøstlokk. Trykk en like på videoen, og så bare abonner hvis du er ny, og så trykk gjerne på bjella for notifications. Og så kommenter gjerne på om jeg skal utvikle pop i min Eevee eller ikke. Ja, det betyr jeg. Ok, ha det bra, folkens! We'll be right back.